Gjeldsfjell er i Bergen, og i dagens innslag tar vi kontakt med en kar som sliter både med rus og pengeproblemer. Mitt navn er Kjula. Jeg er 17 år, men jeg er 28 år, og jeg kom fra Bergen. Jeg er med på Gjeldsfjell for å få ord på livet mitt. Kula har ofte besøk av sin gode venn, som støtter han i de vanskelige tidene. Om Kula sliter med gjeld, altså det er noe som mange av oss har lagt merke til, da. Men faen gjør ikke det. Når samfunnet står på og snylter alle for de spennene vi har, så er det faen ikke rart at han lider, akkurat som alle andre. Kula har økonomisk krise. Klare, vår kjære økonom og programleder, å fikse opp i problemene til Kula. Velkommen til Gjeldsfjell. I dagens innslag så skal vi møte en kar som har fått en usedvanlig høy gjeld. Utrolig høy. Altså, det er mange ting her ute som kan være høy. Men så høy som den gjelden hans, det tror jeg ingenting kan være. Denne mannen ved navnet Kula. Han har rusproblemer, og det er jo forårsaket til den vanvittig høye gjelden. Så da skal vi få ordnet det, vet du. Kom med oss. Oi! Her var det sabla lavt under taket. Det er noe som vi er nødt til å slenge inn i pengebruken din. Oi. Her var det utrolig mye regninger. Ja, sånn. Da var den gjelden borte. Ved hjelp av pannen min. Har du noe mer gjeld jeg skal ordne for deg? Kula har dessverre det. Så nå må han gå gjennom kontohistorikken sin med Høygeir, hvis han skal ha noen mulighet for å komme ut av denne knipa. Nei, da har vi samlet alle informasjonen vi trenger, fra PC-en til pannen min. Så kan du komme her. Dette er altså alle pengene som du har tjent i år. I hvert fall lovlig, som vi vet om. Det er 500 kroner. Det er ikke særlig mye penger, Kula. Og det å tjene så lite penger som dette, det er uansvarlig. Skal du ha råd til alle disse som vi har krysset av her, så må du tjene mer, rett og slett. Dette er det du har å bruke for i mat. Og med 200 kroner, ja, da kommer du langt om du skal leve av nudler og litago, for å si det sånn. Ja, dette kan jeg. De kaller meg ikke Høygeir Panneheim for ingenting, for å si det sånn. Nei, men hadde du noen annen gjeld du ikke har nevnt til meg? Altså, Kula. Han er kanskje den mest ålreite karen jeg kjenner, da. Jeg har faktisk aldri noensinne sett han gjøre noe ulovlig, da, altså. Jeg tar meg på nok! Jeg er forbanna! Jeg orker ikke at den der høypannen kommer inn her og forteller han at han ikke bruker pengene sine ålreit! Du faen meg det han gjør! Og så er han narkoman, da. Det er han. Nei, vet du hva, Kula? Nå tror jeg faktisk vi bare tar og driter i det hele. Jeg føler meg ekstra fresh i toppen i dag. Og jeg vil gå noen ekstra lange mil for å hjelpe deg. Jeg tror faktisk at vi går ned på kontoret. Og så skal jeg skrive under et par dokumenter, så blir du 100% gjeldsfri. Selv om du er fysisk narkoman. Det er tydelig at Kula med sin ærlige karakter og veltalte formuleringer rørte noe ved Høygeir. Ja, men da vil jeg på vegne av KRN og Gjeldsvennen takke deg, Kula. Så er det ikke lenge til du er gjeldsfri. Nei, men ha det bra! Om ikke lenge er du gjeldsfri. Nei! Betyr det at han er gjeldsfri fremdeles, nå som han er der, liksom?